God morgen! Gud, det er lenge siden jeg har vlogget nå. Men jeg tenkte jeg kunne kanskje vise hvordan det faktisk er å ha krons for en dag. Så jeg kan ta dere med på hva planene mine er i dag. Og ja, klokka er 11 nå i hvert fall. Jeg må gå tur med Kenzo, som er passet for øyeblikket. Og så skal jeg på lysballing. Og så har jeg egentlig ikke noen planer etter det. Så jeg vil ikke sove sånn dødsbra i natt. Jeg var jo oppe på do klokka 2. Startet dagen bra, he? Uff, men det har så vondt, og så mye doturer som jeg har, så kan ikke regne med å ha god nattsøvn. Jeg har i hvert fall ikke hatt deg sånn veldig god nattsøvn på veldig lenge. Lina med krons! Nå skulle jeg helst vært foruten. Nei, jeg får prøve å få litt mer søvn. Så, ja. Jeg kjenner for at jeg har litt vondt å gå igjen. Så jeg er litt usikker på om jeg faktisk tør å spise frokost i dag. Mat er jo liksom... Jeg elsker mat, men mat er igjen min verste fiende på en måte også. Får ikke lov å sitte på do alene. Start dagen med å sitte på do. Det må jeg alltid. Så, dotur nummer 1. Nei, jeg er på do i natt. Så dotur nummer 3. Gud, jeg ser helt sykt trøtt ut. Jeg skal på lysballing, så det er ikke vits som jeg ordner med. Og så tør ikke jeg å spise noe, men jeg spiser et par kjeks. Bare sånn at jeg har nok energi. Jeg føler jeg er så trøtt og sliten etter i natt, og at ikke jeg har sovet så godt. Og så kroppen bruker jo så utrolig mye energi på å bli bra. Og det blir jo liksom ikke ordentlig bra, eller? Press ned med litt kjeks, drikk litt vann, og så må jeg gå tur med Kenzo. Og så må jeg nesten bare dra til sykehuset. Det er 3 kvarter til jeg skal ha lysballing. Så jeg må nesten henge i. Skal vi gå til? Ja. Ok. Da er vi klart til å gå til. Hva det står der? Hallo. Ut på tur, aldri sør. Nå håper jeg ikke at jeg må på do. Vi er et stykke hjemmefra nå, og det er ingen busk her. Det er ingen plass jeg kan gjemme meg bak og gå på do. For å si det sånn, det har skjedd før. Jeg har flere ganger måtte ha gått mellom biler, bakt hus, alt mulig. Og så må man, og jeg tror ikke det er noe man kan egentlig skjønne helt. Foruten om hvis man faktisk er der selv. Livet med krons! Ok, det her er det jeg har tatt. Jeg står midt ute i gokk, og får jævlig vondt i magen. Og jeg har... Vi tar vel så helt nederste delen av tarmen, så jeg vet at jeg må på do ganske så fort nå. Og så, f*** skal jeg gjøre, liksom. Det er så jævlig, vet du. Jeg må få så jævlig vondt i meg. Det begynner å bygges opp her. Jeg må bare spørre på. Der er jeg sikker på. Jeg må på do nå. Helvete. Jeg har så vondt i gangen. Det her er livet. Så fint det ikke, altså. Det er så vondt. Ok, det er så vondt. Jeg rakk det i det minste. Det har vært for mange ganger hvor jeg ikke har rukket det. Do nummer 4. Og klokka er ikke 12 enda. Da kommer det bli en lang dag. Well, well. Nå må jeg nesten komme til lysbehandling, altså. Man blir så utmattet. Å, herregud, jeg har vondt. Men jeg må komme meg til sykehuset. Jeg skal ha lysbehandling. Senga var bare så god. Jeg må på do igjen.
spänn. Ting är bara hopplöst när jag var på do hela tiden. Helt hopplöst. Lever på doen. Ferdig til lysbehandling, og klokka allerede 1:30. Jeg hadde tydeligvis en samtale til legen som jeg hadde glemt litt, som jeg holdt på å misse. Så jeg ble der litt lenger enn jeg egentlig trodde jeg skulle. Men jeg er veldig sulten. Jeg har ikke spist noe i dag, foruten om et par kjeks. Men som jeg har sagt tidligere, det er så risikabelt å faktisk spise, for man vet aldri hvor lenge man ender på do, hvor mye smerte man får, og på en måte hvor mye do jeg har tilgjengelig der jeg skal, eller det jeg skal gjøre. Så ja. Men nå har jeg ikke noe jeg skal gjøre, eller som jeg må gjøre, så vidt jeg vet. Og dermed så kan jeg faktisk dra hjem og spise noe, og bare slappe av. Men det er akkurat det som er så jævlig dritt, at jeg må vente med å spise. Nettopp fordi at jeg vet hvor mye mat har å si på dagen min, og hvor mye mat har å si, du vet hva jeg skal gjøre, hvordan jeg klarer å utføre det. Jævlig kjipt, men sånn er det. Nei, nå skal jeg få hjem. Får jeg med noe mat, endelig. Vennen. Slutten. Ja. Jævla fatig, jævla sykdom, jævla alt. Jeg tror jeg bare legger meg og sover litt. Jeg er så trøtt. Jeg er så sliten. Jeg er helt... Kanskje får endelig litt søvn, og så kan jeg heller spise litt bedre når jeg våkner igjen. That's a plan. Peace out. Jeg skal sove. Trodde du virkelig at du skulle få lov til å sove? You're so sweet. Jeg sover litt lenger enn jeg egentlig skulle. Ja. Så blant i senga og god ass. Jeg var helt utmåta. Men nå skal jeg i hvert fall spise. Kroppen her trenger litt mat. Jeg er helt ferdig. Ser ingen under øynene, liksom. Hvem så så er jeg helt død. Det er så mye jeg skulle gjort her, egentlig. Og så leiligheten ser ikke ut. Den er så rotete. Men jeg har ikke energi til å gjøre noe om dagen heller. Så jeg liksom, alt er liksom et ork. Men jeg burde faktisk rydde her, og jeg burde spise. Bare se hvor fint å rydde her da. Nice. Nice, hæ? Ikke sant, Kenzo? Nei. Lag litt mat og rydde. Så forhåpentligvis så er magen litt ok nå. Nå har jeg jo ikke spist i dag egentlig ikke. Så... Jeg er så sliten. Wake up. Hei, jeg må finne meg noe mat. Og så må jeg rydde og gjøre noe i leiligheten her, for det ser ikke ut. Yes. Altså, øynene mine er så hoven. Det er helt sjukt. Jeg vet ikke hva jeg har lyst på. Dette er på noe som jeg synes er veldig godt. Det er kylling nuggets, og den er glutenfri. Og det passer veldig bra, fordi at nå har man sånn mage som jeg har, så er man veldig sensitiv til spesielt da gluten og laktose og sukker. Så jeg prøver å unngå de tingene så godt det lar seg gjøre. Så jeg spiser for eksempel aldri brød, og... kan ikke jeg fokusere? Jeg vil ikke fokusere. Nei, jeg prøver å holde munna. Laktose, gluten og sukker. Sukker er veldig vanskelig å holde seg unna. Gluten er greit til en viss grad. Åh, jeg tror det blir veldig. Nei, men jeg kjøpte mye grillmat her om dagen, så jeg har litt lyst til å prøve det. Så vi prøver ut en sånn, sammen med... Dette er også en sånn ting man egentlig ikke bør spise, for det blir ikke fordøyd. Og det er mais. Men jeg synes mais på grill er veldig, veldig godt. Så vi kan teste og se hvordan dette går. Så vi prøver et par sånne filéer sammen med mais. Det er ikke ganske kjedelig med bare de to tingene, men jeg kan ikke spise så mye tilbehør, eller hva skal jeg si. For eksempel salat, og det kommer ut helt. Så jeg kan ikke spise så mye sånn dildal og tilbehør. Det skal være så rent som mulig, og det har jeg erfart på en måte er det beste. Så rene råvarer skal være ganske grei. Så burde jeg egentlig ikke spise blant annet mais, men det er veldig godt, og jeg har veldig lyst på det.
Så vi prøver. Jeg kjenner det skal bli godt med mat. Kan kanskje sette på grillen først, da. Her er verandaen. So nice, yes! Da er den grillen på. Sånn. Det var det jeg hadde tenkt å ha. Og så en sånn mais, det skal holde. Jeg prøver ikke å spise for mye om gangen når jeg først spiser, fordi... Og så magen min. Den er ikke akkurat så jævlig miljølig hele tiden. Som jeg har sagt, mat har veldig mye å si med hvordan magen har det generelt. Jeg er inne i en periode nå hvor magen min bare hater meg uansett hva jeg spiser. Og så... Åh, det er så vanskelig, fordi at det er så mange ting som jeg kan tåle den ene dagen, og neste dagen så hater den meg for at jeg spiser det. Så det er så vanskelig å liksom finne liksom den balansen mellom det som er bra for magen og det som ikke er bra for magen. Fordi magen reagerer annerledes fra dag til dag. Siste ukene så har jeg vært på do opp mot 30 ganger om dagen. Og det gjør jo til at man enkelte dager velger å bare ikke spise, nettopp fordi at man orker ikke å drive på do så mange ganger. Man blir sår i ræva, liksom. Og så må man hele tiden tenke på, hvor er det do? Og hvis man har planer, så er det liksom så mye som blir ødelagt nettopp fordi at du må på do hele tiden. Man kan ikke dra på båttur, for eksempel. Med mindre man vet at båten har do. Og man kan ikke ta bussen, uten man må stoppe på mange bussholdeplasser tidligere, fordi man må springe til nærmeste do, eller springe bak en busk. Eller at man gjør seg i buksa, liksom. Hvor mange ganger har ikke jeg bokstavlig talt rett på draget, liksom. Det er en veldig slitsom sykdom å ha. Det er jo mange ting jeg har lyst til å være med på også, men så kan jeg ikke, fordi jeg sitter på do 90% av tida. Og det er slitsomt. Livet med Crohn's. Jeg tror maten min er ferdig nå. Nå blir det dinner time på meg også. Yes. Dette så ganske ferdig ut. Veldig kjedelig, veldig enkelt. Men vi satser på at magen min ikke reagerer på det her. Så jeg skal bare spise litt mat, og så kommer jeg tilbake til dere. Jeg har spist opp, og det var sykt godt med mat, endelig. Jeg kjenner at magen murrer. Jeg tør ikke å gjøre noe spesielt de neste timene. Jeg tør i hvert fall ikke å gå ut av leiligheten. Altså, greit nok at jeg er her og gjør ting, for jeg har do her, som er 10 steg lenger bort. Men det er dødsfint vær, og jeg vet at vennene mine er og bader nå. Det er veldig kjipt å ha den sykdommen her på sånne tidspunkt, fordi selvfølgelig har jeg lyst til å ha med vennene mine og bade. Selvfølgelig har jeg lyst til å sosialisere meg. Men det er så jævlig kjipt å drite på seg på en strand, hvor man ikke har nok mulighet til å gå på do. Jævla kjipt at man føler man går glipp av ting. Men jeg har veldig mye ting jeg skulle ha ryddet her, så jeg kan nå gjøre det heller. Nå startet det. Gud, jeg må på do. Dette er det som skjer hver gang etter jeg spiser. Sitting on toilet. And hit my life. Å gjøre det verste har gitt seg. Så jeg skal prøve å rydde litt til her nå. Dette er grunnen til hvorfor jeg ikke tør å gå noen på steder etter jeg har spist. Selv om jeg ofte gjør det, så brenner jeg meg på denne hver jævla gang. For jeg er så jævlig avhengig av do. And then, flash! Fortsetter der man slapp da. All day long. Yes! Satt vi her igjen da? Det var da dotur nummer 2 etter jeg har spist. Jeg kjenner fortsatt at magen min er en dritt. Jeg kjenner at det bygges opp igjen i magen. Jeg må sikkert på do nummer 3 etter jeg har spist, om ikke så lenge. Jeg vet ikke hvor mange doturer jeg har hatt i dag totalt, men dotellingen er her. Jeg har bare spist mat en gang i dag, forutenom et par kjeksbiter og en is. Det går bra. Hvem som sikkert kjempelyst til å gå en tur, men det er fortsatt litt risikabelt for meg.
Og når jeg liksom bare kan drite overalt, så kommer jeg bare plukke den opp. Det er dessverre ingen som kan gjøre det for meg. Du er så god, du. Jo, det er du. Åh, se hvor søt han er. Åh. Det er så mye, det er så mye. Jeg måtte bare springe fra en cancel, som jeg lovte å kose med. Nå står hun bare og kikker på meg, mens jeg sitter på do. Hei, son. Hei. Hva er do nummer 3? Er det det siste? Og da har det bare gått en halvtime siden jeg tok den siste biten. Det var ikke sånn før. Etter jeg opererte så har det bare vært 10 ganger vært akkurat det der. Men jeg tror det har noe med at det området de opererte er det som tar opp gallesyre. Som vil si at det kommer gallesyre i tykktarmen min. Og tykktarmen min er bare sånn, nope, det her skal ikke vi ha noe av. Og så bare sender de videre. Og dermed så sender de det da ASAP Zulu gjennom tarmene mine og ut. Så jeg har bare et par sekunder før jeg kjenner at, ok, jeg må på do. Til jeg må på do. Og det suger jeg. Jeg rydda litt, og så nå ble jeg bare sittende på gulvet. Jeg har sykt vondt i magen. Det er vanskelig å beskrive smertene. Det er som noen sitter og knivstikker det. Og så er det på en måte som sånne tak. Det kommer på en måte litt som bølger. Det er akkurat som at noen knivstikker det, og så er det en liten pause. Og så starter jeg med igjen. Og det er så vondt. Jeg har liksom mistet helt... Ja. Nå er det som noen knivstikker med igjen. Run. Det er så vondt, og da... Gud! Hva er det da? Gang nummer 4 etter jeg spiste. Åh, det er smasjene som er verst. Det er sånn, svetten bare pippler i panna, liksom. Åh, Gud. Jeg må bare sitte her i stundet. 70 years later. Jeg ble sittende her litt lenger enn de andre gangene jeg var på do. Men nei, jeg skal gjøre meg helt ferdig, og så... Jeg tror jeg må slappe av litt igjen, fordi at jeg er så sliten. Sitting on toilet. And then slash. Jeg er helt utmattet av å ha så vondt. Kjølig min er litt. Det er klissevått i ansiktet, men herlig. Jeg blir jo helt ferdig. Jeg er så lei av å ha det sånn som det her. Jeg tror ikke han så lyst ut på tur igjen. Jeg må gi det litt til tid før jeg tør å gå ut. Jeg tør ikke å gå tur. Jeg føler bare herifra og til bilen så kommer jeg til å drite på meg, liksom. Så jeg må bare slappe av litt, og så skal jeg gå en tur med Kenzo. One eternity later. Jeg tror nesten jeg må bare gå tur med Kenzo. Jeg kjenner fortsatt magen min er ikke helt der den skal. Men jeg får bare pakke med meg litt dopapir, og så ja, satser på at det går bra. Jeg har alltid med meg litt dopapir, uansett hvor det går, fordi you never know. Så da tar man litt dopapir, og så pakker jeg med oss det. Veldig ofte så tar jeg med meg en hel dorull og så, men nå har jeg ikke tenkt å ha med meg så mye. Da... Strak av veggen til å gå på tur. Da blir Kenzo glad. Jeg kjenner magen min er ikke helt normal. Men jeg må gå tur, så jeg må nesten bare filme det. Kenzo er superglad. Magen min holder seg enda. Det går fort og fint. Her er det for veldig mye skog jeg kan jobbe med og gjøre mitt fornøyde i. Så det går greit. Elsker ikke vi bare den gode, fine tur? Eneste problem er at det er fullt av mører her. Altså, stien er rett oppe meg. Dopapiret, kom godt rett. Men skal du også være her? Kanskje også. Nei. Det er så jævlig typisk. Jeg må bare elske magen min. Ok, jeg må bare gjøre meg ferdig, og så kommer vi ut herfra. ASAP. Opp fra den skauen her. Tilbake på veien. Ingen vet hva jeg gjorde der borte. Og ingen tenkte å vite det heller, for utenom dere som ser på videoen her. Nå føler jeg i hvert fall magen min mye bedre. Håper det var eneste gang jeg trengte å gå på do ut på turen her. Jeg sparte et par sånne dopapirark. Ja, fint vær da. Var det godt? Da er vi ferdig.
ferdig med turen vår. Det har gått overraskende veldig, veldig bra. Sist delen gikk strålende. Vi har gått nå i 3 kvarter. Da er vi begge i bilen. Kenzo er i buret. Og vi er klare til å dra hjem. Jeg er veldig fornøyd med at jeg kun var på do en gang. Yes, jeg vil gi! Åh, fy faen. Jeg var skikkelig på do. Nå må jeg do. Ok. Jeg må gjøre det helt fort. Ja. Åh, fy faen. Åh, så flink! Jeg må gjøre meg ferdig. Jeg er så flink! Åh, hvem som er så forvirret? Skjønner ingenting. Ok. Jeg rakk i hvert fall å gå på do. Det var jo ikke sånn krise, instant. Jeg må på do med en gang, men det var sånn... Jeg har jævlig vondt. Jeg må på do. Vondt. Nei, han får bare kose seg der ute. Jeg må med mat, skjønner jeg. Sånn, da skal jeg spise litt mer. Ikke at det ser sånn super duper fancy ut, men jeg vet at dette er noe jeg tåler. Selv om magen mitt er drassel om dagen, så prøv nå for å fortsette å spise ting jeg tåler. Så bon appetit! Jeg tror det er en til som har lyst på kylling nugget. Jeg har spist opp noe. Og selvfølgelig, jeg må på do! You made me a man. Ok. Så jævlig lei av å være på do hele tiden. Men nå har jeg i hvert fall vært på do en gang, så da tenker jeg at det forhåpentligvis er safe at jeg går på butikken. Kjøper inn litt vannmelon, og så må Kenzo ha bæsjeposer, så that's the plan. Så krysser jeg fingeren for at det å gå på butikken går helt smertefritt, og at jeg ikke får vondt i magen, eller at jeg må på do. Egentlig helt klart til å gå på butikken, men magen min ble plutselig jævlig vond, og jeg tror ikke jeg tør å gå på butikken helt ennå. Det er så dritt. Jeg som skulle på butikken. Jeg hater det her. So much later that the old narrator got tired of waiting, and they had to hire a new one. Kommer omsider ut og på vei til butikken. Helt svette nå. So far, so good. Det er som sagt bare 500 meter fra der jeg bor. Så foreløpig så går det bra. Jeg fikk pint meg gjennom 20 minutter før jeg skulle hit nå. Og butikken stenger om 12 minutter, så dette var i grevens tid. Jeg håper for at alt går smertefritt frem til jeg kommer hjem igjen nå. Det gikk heldigvis helt fint å handle. Chat er magen helt ok, så den må nesten holde seg sånn, tenker jeg. I hvert fall jeg fikk handle, så jeg er fornøyd. Jeg var kanskje litt for tydelig ute med å si at magen var helt grei, for nå ble den jævlig vond. Gud, bevar meg vel. Ikke godt. Jeg tror det går bra. Så jeg må ikke sånn akutt på do eller noe. Det er bare smerte. Jeg er så lei. Rett tilbake på do. For da får jeg sikkert film da. Selv om jeg har veldig vondt. My life is so much fun. Tilbake og se film. Må
magen dreper med oss. Da har jeg altså vært på do. Ikke sånn til gangen. I løpet av hele dagen. Det er litt heavy nå siste timen. Det er så mye smerte, og det er det som er det jævligste. Men jeg tror det er good nå, og at jeg endelig kan sove litt. Så jeg tror jeg tar natta. For det har vært en slitsom dag. Og jeg sliter veldig med at jeg er så trøtt hele tiden. Så, peace out. Håper dere likte videoen. Og så snakkes vi neste. Goodbye. I'm just a kid who's born. Each day I grow some more. To is over. Der får pizzaen i gulvet.